Vi ser jo det at nå i Norge så, og ellers i verden så øker smittetrykket i koronaviruset. Så vi oppfordrer veldig sterkt til fortsatt å vaksinere seg hvis man ikke har gjort det. Og da er det mulighet til å ta kontakt med oss her i kommunen, vaksinasjonsteamet. For det er muligheter å bli vaksinert med både Pfizer og Moderna. Vi vil samtidig oppfordre til å teste seg. Mange er nå forkjøla, har symptomer på korona, for å utelukke om det er en vanlig forkjølelse eller symptomer på covid-19. Vi ser òg at i samfunnet er det en økning på RS-viruset i tillegg til koronaviruset. Og influensa er jo òg på tur innover i landet. Vi skal òg begynne å vaksinere imot influensa neste uke, drop-in. Det står i avis og på hjemmesida til Tynset kommune. Til slutt så vil jeg bare oppfordre alle til å teste seg eller holde seg hjemme hvis en har symptomer på forkjølelse. Sjøltester kan du kjøpe på apoteket. Ellers så er teststasjonen i kommunal regi åpen på hverdager.